Sakte, men sikkert tømmes oljebrønnene i Nordsjøen. Vår fremtidige velferd kan ikke pumpes opp fra havbunnen. Fremtidens arbeidsplasser og næringsliv er avhengig av kreative mennesker som er i stand til å skape nye produkter og tjenester. Norge trenger entreprenører med bred kompetanse. Derimot ligger spiren til fremtidens nye produkter og arbeidsplasser som spennende tanker hos unge, skapende mennesker. Det som i dag er bare en vag drøm, kan bli morgendagens suksessbedrift. En ting er sikkert. Samfunnet har et stort behov for folk som kan klare å realisere sine egne eller andres gode ideer, frem til et kommersielt lønnsomt produkt. Ved ingeniøravdelingen til Høgskolen i Østfold, av mange kalt Oppfinnerhøgskolen, har man tatt denne utfordringen på alvor. Gjennom studiet Teknisk innovasjon og entreprenørskap utvikler man kreative mennesker som er i stand til å realisere sine ideer. Dette er et unikt tilbud du ikke finner andre steder i Norge. For å vise deg hvordan studiet er bygget opp, kan vi ta utgangspunkt i et konkret produkt. For mange er dette en vanlig båt, men da tar de feil. Dette er en hydrolift, utviklet og produsert i Fredrikstad. Den er blitt en av markedets mest populære båter. Men hva er det som gjør denne til en suksess som klart skiller seg ut i forhold til andre båter? Svaret ligger i teknisk innovasjon og entreprenørskap. Alle som vil skape noe, må ville det mer enn alle andre. Det holder ikke med et ønske om å stjele markedsandeler. Du må rett og slett sette deg store, hårete mål, og deretter våge å ta spranget inn i fremtiden. Vanlige sportscruisere flyter det tusenvis av rundt om i alle verdens havner. Skal du skape en ny type cruiser som kan erobre et internasjonalt marked, må det være noe helt unikt ved den. Design og teknologi, sjøegenskaper og hastighet må være banebrytende for å vekke internasjonal oppmerksomhet. I det første året på studiet for teknisk innovasjon og entreprenørskap brukes derfor 25% av tiden til å utarbeide nye produktideer. Studentene læres opp til å benytte kreative arbeidsmetoder for å finne frem til unike løsninger og muligheter. Alle bedrifter trenger problemløsere. Jo bredere kunnskapsgrunnlag du har, desto lettere er det å skape nye produkter. Derfor kombinerer dette studiet kunnskap fra design, mekanikk og elektronikk. Her får du en unik breddekunnskap som etterspørres av næringslivet. Mange er engstelige for tunge realfag. På studiet for teknisk innovasjon og entreprenørskap er dette ikke noe problem. Studiet krever ikke fordypning i matematikk og fysikk fra videregående. Datasimuleringer og prosjektarbeider underbygger og letter den teoretiske forståelsen. Realfag og teknologi utgjør ikke mer enn 45% av studiet, og dette loser vi deg trygt igjennom. Allerede det første året får studentene prøvd sine kreative og matematiske evner i praksis. Eller hva sier du til å måtte bygge en bro på 2 meters høyde og 7 meters lengde på 4 dager? Eksamen er nådeløs. Tåler den kravet om å klare 600 kilos trykk? Her er det noen som må sjekke beregningene sine. Med praktiske oppgaver under tidspress får studentene trening i å tåle mer stress og høyere risiko enn ved andre studier. Nøkkelordene her er kreativitet, risikovilje, pågangsmot, utholdenhet. Et suksessprodukt krever i dag mer enn bare gode tekniske egenskaper. Spesielt når mange produkter er teknisk svært like. Design er blitt en av de aller viktigste faktorene for å skille seg ut og lykkes. I det andre studieåret blir produktdesign svært sentralt. Samtidig legger studiet mye vekt på fag som konstruksjon og konstruksjonsmaterialer. I det andre året starter studentene opp sin egen studentbedrift, en prosjektrettet undervisningsform som går gjennom hele året. For mange er dette selve springbrettet til å skape seg sin egen fremtid. Viktige støttefag i dette arbeidet er bedriftsutvikling, økonomi og ledelse,
Studentbedrift virker som en praktisk øvelse for disse teoretiske fagene. Men for å få folk til å betale over 1 million kroner for 31 fot med glassfiber, kreves det mer enn et vakkert ytre og et teknisk suverent produkt. Markedsføring og merkevarebygging må til for å øke verdien på produktet. Dette faget inngår som pensum i det tredje året. Skal man overleve i den harde konkurransen, er merkevarebygging helt sentralt. At bedriften Hydrolift har klart det, ser vi med all tydelighet. Deres båter ligger nypolerte i yachthavnene, både i USA og på Rivieraen. Viktig for å lykkes er også prosjektstyring, finansiering og analyse. EU er et enormt marked for over 70% av alt som Norge eksporterer. For å bli bedre kjent med mulighetene som ligger der, er det i andre studieår lagt inn et 2 ukers opphold i Brussel og andre steder i EU. Målet er at studentene på 3 år skal klare å etablere sin egen bedrift. Derfor har det siste studieåret et 3 måneders hovedprosjekt som går ut på å etablere egen bedrift eller å utvikle et nytt produkt for eksisterende industri. Skolen har egen inkubator som drives av Østfold Innovasjon AS. Dette er et næringsutviklingsselskap som eies av høyskolen og næringslivet i fellesskap. Her kan både studenter og andre kreative personer få fødselshjelp til å utvikle nye lønnsomme forretningsideer. Norge har et enormt behov for folk som klarer å hente frem gode produkter og har evner til å realisere dem i form av lønnsomme bedrifter. Vil du være med på å skape fremtidens arbeidsplasser og produkter, er dette studiet for deg. Ta kontakt med Høgskolen i Østfold.